reise. Sånn, da vi klare. Hei, Synne. Det her jo litt rart, for når du ser det her, så har jeg vært død i 8 år. Eller det 8 år siden mamma la seg ned i penale, som vi sier. Og jeg kjenner jo at jeg skulle selvfølgelig ha vært sammen med deg nå, og greid det der håret ditt, men det går ikke. Så da blir det konfirmasjonstall i stedet. Ja. Så tror jeg bare at det har blitt veldig mye familie på Nina det siste, fordi... Ja, mora, de har jo vært over hos oss i hele sommer, ikke sant? Med masse ting. Hva slags ting? Nei, sist var det der maleriet, det der svære røde. Ja, det som henger over sofaen? Ja, for det måtte Nina få, liksom. Men vi vet at det jo yndlingsmaleriet til mora di, så hvorfor kan du ikke bare ha det selv? De kommer ikke til å få så dårlig plass, liksom. Nina driter jo om det huset skal selges. Jeg må egentlig stikke nå. Bare gi meg nøklen, da. Ok, men Nina vil at... Nina vil at jeg skulle bli med, da. Så du skal liksom følge meg til vårt hus? Ja. Uff, mamma. Unnskyld. Hvem sin idé var det? Jeg skal ha 2 til. Jeg skal ha alle du har. Har du ikke flere? Kom, kom. Få alle du har. Inn i bilen. Inn i bilen. Jeg skal ha alle du har. Se hvordan jeg ser ut, da. Hæ? Dere går på disse helt nødvendige medisinene. Hvorfor får han nære såret og slippe den latterlige treningen her? Såret han... Fy faen, dere gjør forskjell her, altså! Hva er det som har skjedd, Molly? Hun falt fra en bru. Hva er det du sier nå, Molly? Det er sant! Du, en hund, den faller ikke bare ned fra en bru. Og så har de ringt fra skolen igjen. Er det sant at du slo ned hun, Katrine, og så bare fortsatte du å slå? Ja, men hun er en jævla bitch! Molly, nå skjerper du deg! Du har ikke lov til å snakke sånn! Og så går du jo ikke når jeg skal snakke til deg! Molly! Svarte faen, jeg sitter ikke her og tar imot belæring av en jævla feiging! Som ikke engang gidder å vedkjenne seg hvem han egentlig er! Livet er ikke lett, han er ikke lett for noen. Hvem snakker med Sara? Jeg har ikke drukket eller noe sånt. Gå inn, da. Hei. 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 Jonas. Fint. Hva skal jeg gjøre? Jeg vil at du skal sette deg på den stolen der borte. Ja. Sånn. Da er vi klare til å arbeide. Dagny? Jonas? Hei. Skolefri, Jonas? Hyggelig å se deg. Kos deg med maten, da. Jeg visste det. Du er der fortsatt, ikke sant? Ok. Nå gjør vi det på ordentlig. 1, 2, 3.